Kjøtle, hva gjør vi nå? Skal nok løpe nå. Ja, og hva er det vi gjør her på hent, Emma? Vi hittet skulle nå. Ja, hva er det damer dere til her, Ellen? Ørlig godt. Ja, hva er det helt særstakt til du, William? At han så forbi i stålen. Ja, og hva er det du, Sumio? At han prøver en god skole. God skole, ja. Og hva er det du snedet om den her? Jeg snedet om den. Ja, vi kommer titta ganga till om 2 år. Ja.